Gaiastova restaurant og afterski ligger på toppen av Hafjell, 950 meter over havet. Her kan du nyte en velsmakende lunsj i hyggelige omgivelser. Prøv å kjente Gaia-burger, italiensk pizza, pasta eller salat. Gaiastova er kjent for sine heftige afterski med livemusikk hver helg i vintersesongen. Fra Gaiastova kan du kjøre rett ut i havfjellsbakker eller spenne på deg langrennsskiene utenfor døra. Her finnes 300 kilometer preparerte langrennsløyper innover fjellheimen.